Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Nora Twins. Jeg er Guro, det er mat på mandag, og i dag så skal vi lage en god kyllingwrap. Jeg sier at han er god, men jeg har jo strengt tatt ikke smakt på den. Men jeg liker alt vi skal putte inn i, så jeg tviler på at det kommer til å bli vondt. Dette er jo en kjempefin wrap som man kan ha med i matpakka. Man kan spise den til lunsj hvis man fortsatt har hjemmekontor. Ta den med ut i skogen hvis man er ute og går tur. Altså, man kan bruke den til alt. Selvfølgelig, det vi har opp inn, hvis det er noe du ikke liker, bytt ut den med noe du liker. Legg til hvis det er noe annet du har lyst på. Men det du trenger, det er wrap, stekt kylling, mango, gulerot, rømme, salsa, salat og avokado. Du kan selvfølgelig kjøpe en grillet kylling og ta kjøttet fra hverandre på den måten. Man kan bruke rester etter kyllingen fra middagen i går hvis man har det. Vi valgte å steke bare kyllingbrystene i stekeovnen. Vi valgte å krydre det med sitronpepper og hvitløkspulver. Man kan jo ta på masse forskjellige krydder, man kan gjøre det litt sterkt, kanskje lage en marinade hvis man har lyst til det. For eksempel så kan du jo bruke den honningmarinerte kyllingen som vi la ut en video om i juli. Jeg kan linke den i infoboksen hvis du ikke har sett den. Den hadde vært veldig god her. Den kyllingen vi stekte i dag fikk bare ca. 30 minutter i ovnen. Jeg snudde kyllingfiletene etter 20 minutter. Det som på en måte gjenstår nå er at vi skal lage en dressing. Vi skal blande rømme og salsa. Jeg har en bølle her. I stedet for salsaen, hvis du har litt sweet chili saus i kjøleskapet, så er det også veldig godt å blande med rømme. Og det blir også en veldig god dressing. Den blir jo litt sterkere utifra hvordan salsa du bruker, da. Jeg begynner med et tynt lag med dressingen vår, fordi at det skal liksom lime salatbladet litt ned på wrappen. Og så er det egentlig bare å legge på det andre du har lyst på. Mango, yum, skiva avokado. Så hvis man vil, så kan man jo ta en liten stripe til med dressing på. Og så ruller man sammen. Så er det jo det da. Lager man noen gang tortilla-lefse, man kan rulle uten at det blir søl. Ta-ta! Veldig godt. Det ble en veldig stor bit. Så jeg måtte tygge litt lenge. Veldig frist og godt. Altså, wrap slår jo aldri feil, sånn sett. Du fyller den med akkurat det du liker. Jeg liker også det at fordi du blander salsaen og rømme, så får du på en måte en litt mer jevn smak av begge deler over hele wrapen. Så da skal jeg kose meg med wrapen min. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!